Hva? Sitt. Dekk. Bra! Så flink du er. Så flink. Skal jeg prøve en til? Kom. Kom. Kjekk om det. Kom, nom, nom. Kom da. Kjekk om det. Kom da. Hei. Sitt. Flink jente. Dekk. Nei. Sitt. Dekk. Bra! Flink jente. Hva du har? Burde du gjøre noe? Så flink du er! Ja, du er så flink!